Nå jeg på Hacienda de Abajo. Det et hotell som ligger på en av de mindre Kanarieøyene som heter La Palma. Her har jeg vært I 5 dager, og nå begynner jeg å forstå hvorfor denne øya kalles La Isla Bonita. Det betyr den vakre øya. Her det grønt og frodig. Det flotte, svarte lavastrender. Det et rolig tempo. Temperaturen skjønn, selvfølgelig. Og hotellet her, det veldig unikt, for det ligner på et bygg fra 1700-tallet. Men så det bygd I 2012. Det bare at de har fylt det med masse antikviteter. Over 1300 antikviteter fra hele Europa. Og nå skal jeg vise dere rommet mitt. Her ser dere prinsessesengen. Der man sover som prinsessen på erten. Og Jesus som vokter over meg om natta. Og jeg har selvfølgelig et eget porselenskap inn på rommet. Derfor det jo ikke loven for barn å være her, for det alt for mye som kan knuses. Men det et nydelig lite stukkertøy av et hotell. Og hit vil jeg gjerne tilbake.